dag og velkommen til Lindalandet. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan vi kan lage en plastdunk til en enkel kaldkomposttønne. Og da må vi bore litt hull, så til det trenger vi jo en drill og hullbor og et annet bor som jeg skal bruke etterpå. Det jeg skal gjøre først, det er å bore 3 hull i bånd. Og de hullene er da der for at væsken skal renne ut av tønna, og for at marken som er i bakken fra før skal komme opp i tønna. Og det er ikke noe fare for skadedyr og slik, for denne her kommer til å grave litt ned, kanskje en 10-15 cm ned i jorda. Og så er det også viktig å ha et lokk som er tett. Så det skal vi ikke lage noe hull i. Og det er jo viktig at det er tett igjen da, for at det ikke skal komme skadedyr nedi, og at vi også har litt kontroll på hvor mye væske som kommer ned i komposten, for det skal være litt som en svamp, ikke for vått og ikke for tørt. Det blir jo litt plast. Dette er jo en plasttønne, så for å unngå at det blir så, eller at vi får plast på grusen og ja, man skal jo ikke ha plast i naturen, så har vi satt en liten plate under her, sånn at vi har muligheten til å kaste plasten etterpå. Ja, da skal jeg begynne å bore. Og dette rundboret her er 5 cm, eller nøyaktig 51 mm, for den som lurer. Da snur vi tønna. Da skal jeg bore 3 hull, så da får vi se om jeg får til dette da. Så da lager jeg hull akkurat som en sånn triangel her. Begynner med det første. Det var 3 hull i bånd. Enkelt og greit, så lenge man har utstyret man trenger, selvfølgelig. Neste er å bore hull, mindre hull. Da tar vi jeg har valgt å ville ha 3 hull altså nedover. Siden den her skal litt ned i jorda, så tar jeg første hullet her cirka, tenker jeg. Og andre hullet der, og tredje hullet der. Og det er 6 mm bor, og det er ingen fare for at mus og sånn skal komme inn der. For det er jo viktig at det kommer oksygen inn i tønna. Ja, da må jeg bytte. Da har jeg satt på et 6 mm bor. Men før jeg borer, jeg tenkte jeg kan feie bort litt av det som er her. Denne tønna her kostet faktisk bare 199 kroner, så det er en veldig billig kaldkomposttønne. Og den kjøpte vi på Hjem og Fiks, og dette er 70 liter. Og jeg synes det er en grei størrelse egentlig. Lett for vi skal jo røre litt oppi her også. Men da skal jeg bore. Så da begynner jeg her oppe, tenker jeg. Og så er det sånn cirka 10-15 cm. Dette blir veldig cirka, altså. Så nøye er det jo ikke. Og så som jeg sa, da så skal jeg grave den litt ned, så da tar vi hull her, for det skal jo være over bakken. Og siden vi har sånne fine groper her, så har jeg tenkt at tar jeg ikke den,
tar jeg neste. Annenhver. Og i samme høyde. For hullene er jo da som sagt øverst, i midten og nede. Og disse hullene de blir jo lagd for at det er viktig at det kommer oksygen. For det er avgjørende faktisk for at nedbrytningen skal skje på en god måte. Og da må vi bore. Må ikke jeg glemme å ta det siste hullet her da. Så nå er jo denne her snart klar til å brukes. Ja, nå er jo tønna klar da. Og kan fylles opp. Og jeg er jo egentlig veldig fornøyd. Det er gjort på 10 minutter og under 200 kroner. Og lagd en egen kaldkomposttønne. Og igjen, det er jo fordeling mellom brunt materiale og grønt materiale. Og brunt materiale, det er jo da som tørre blader, kvist, flis, papp, halm og høy for eksempel. Og brunt materiale, det gir jo struktur og tilfører karbon. Og der kommer Elsa. Ja, og så har vi grønt materiale, som da er matrester som frukt og grønnsaksskall. Kaffegrut og teposer uten plast, det er viktig, og man skal ikke ha noe plast og sånn her. Og gressklipp og annen frisk hageavfall, for dette gir nitrogen. Og da er jo også, som sagt, det kan være lurt å legge litt jord innimellom lagene. Bare sånn tynt lag, for da det gir jo, altså tilfører naturlige mikroorganismer og bakterier som hjelper til med nedbrytningen. Og litt jord på toppen er jo også med på å hindre lukt da, og holde fluer unna, for fluer, ja, dem kommer jo så fort det er noe som lukter litt godt. For å få nedbrytningen til å gå raskere, så kan det være lurt å kutte opp matrestene. Og så bør man også røre litt i komposten igjen for å få litt luft inn, som igjen gjør at nedbrytningen vil gå raskere. Er det for noe mer jeg bør huske? Jeg vil anbefale å ikke legge kjøtt og fisk og meieriprodukter og olje og sånn, for det kan gi lukt og tiltrekke skadedyr. Så det anbefales ikke. Og så er det viktig å passe på fuktigheten. Som jeg vel nevnte, det skal være som en oppvridd svamp. Det skal ikke være for tørt og ikke for vått. Men hvis det er litt for vått, så kan man tilføre mer brunt materiale da, som papp og tørre blader. Ja, så der har du det. En helt enkel kaldkomposttønne til under 200 kroner. Og helt klart i bruk. Og med riktig balanse mellom brunt og grønt materiale. Og litt luft og drenering, så får du en flott kompostjord bare etter noen måneder. Ja, så hvis du liker denne videoen, så gi den gjerne en tommel opp. Ja, sånn. Og legg gjerne også igjen en kommentar. Og hvis du har noen spørsmål, eller har egne erfaringer med kalkkompost, så del dem gjerne med oss. Så tusen takk for at du så på. Vi ses i neste video.